skal diskutere mange ting. Og det blir nå ikke noe snakking om noe vær og vind. Nei. Jeg er ikke desperat nok til det. Heia, folkens! Ok. Det er bare meg. Bloggen min. Ja, i dag så skal vi snakke om hva det er jeg holder på med for tida. Og det er å spille inn en serie. Serien, den heter Stjerneliv. Stjerneliv handler om en som har vært med på TV-program. Og hun heter for Idol-Maria. Altså, det har ikke noe sikkert å hete. Men hun var i hvert fall med, og det er ikke så viktig hva vi kaller henne. Men hun har nå fått seg egen serie, da. Og ja, hun var med på Idol, og hun trodde hun var en stjerne. Eller hun var en stjerne, alle vet jo det. Hun hadde jo 2 millioner views på YouTube, liksom. Men greia er det at nå så har hun virkelig fått et comeback, altså. Hun satser hardt nå. Så nå skal hun rett og slett bare vise hva hun kan, altså. Og målet hennes, det er å komme ut med hennes første album. Altså, det er musikk, det. Hennes egen produserte musikk. For hun har ikke noe platekontrakt, hun er da. Det er grunner for det. Hun liker systemet. Hun mener hun kan gjøre det bedre selv. Og det er ikke så rart, for det er noen som synes de kan gjøre det bedre selv. Altså, hva skal vi med en sjef? Hva skal vi med den usynlige hånda som står bak og styrer livene til folk? Den usynlige hånda, ikke sant? Nå kommer jeg og gjør livet litt til skikkelig mareritt, ikke sant? Det er jo en kjensgjerning, det at gjør du ikke selv, så blir det ikke gjort. Boom! Pow, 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 pow. Skjønner dere? Slå ned som en bombe. Ja, så den karakteren da i serien skal bli en superstjerne. Hun er allerede det. Hun vet det. Hun sier det. Hun viser det. Hun viser hverdagen sin. Det er hverdagsblogging. Det er videoblogging. Det er dagens outfit. Det er turer i nabolaget for å vise den nye stilen. Det er promoting. Det er Facebook, Twitter, Instagram, you name it. Det er hun skal slå ned som en bombe, og da må hun bruke alle midler som finnes. Og midler som ikke finnes, selvfølgelig. I dag da, så skal jeg ut og filme. Jeg og filmteamet. Vi skal filme til noen episoder. Eller, nå har vi akkurat laget episode 1 en gang da. Men, herlighet, vi må nå bare lage episode 1 da. Jeg har planer om å få den ferdig, og har planer om å få på plass løkken, og jeg bryr meg ikke om at folk kjenner meg igjen når jeg ferdig går ut på byen i gataen, og med hestehalen på siden, og er den karakteren. Da er jeg jo egentlig meg selv også, på en måte. Jeg er alter egoet mitt. Det er deres feil da, altså. Ikke begynne å snakke med meg om at det er teit. Det er dukker som er teit, som kikker og styrer. Og det eneste som ikke er teit, det hadde jo vært om dere hadde spurt om autografen. Autografen. Min. Og min. Tekoppen.